ser ingenting herfra enda, men vi vet han på vei. Blue Dragon Spirit, Korsvold. Det stor fart, altså. Her, pass dere nå med området. Der, ja, 306 jo da ingenting, sier de. Men det den største farten hittil. Det største fart, pass. Det kommer litt større fart. Men det går, skal vi se. Inn i noen busker. 309 Ferrari. Det er bra. Og Ferrari kjører imot der. Der kommer neste bil. Her det da Team Nordka. Team så nydelig, majestetisk nærmest. Så nydelig, majestetisk nærmest. Full rulle kommer bak. Men White Shark et godt og kontrollerte mål der. Store hjul bak, små foran, gjør at styringen blir god. Stort rått. Føreren der har teknikken inne, dugget fram for å få optimal fart over. Dette da, det spionmillion, eller det palm? Det spion 340, spionmillion. Jeg tror ikke. Hvor det for reisemusikk?